Marit, jeg hører at du har en god nyhet. Ja, vi har en liten gladsak om prosjektet Liten og ny i barnehagen. Dette er jo et prosjekt som handler om å utvikle en tilvenningsmodell for de yngste barnehagebarna. Det har vært et samarbeid mellom Trondheim kommune, RKBU Midt-Norge, ansatte i barnehager og foreldre i barnehager i Trondheim. Og det har vært en del av prosjektet Program for folkehelsearbeid i kommunen, som har vart helt fra 2018 til 2023. I dette prosjektet så har vi prøvd ut praksis i forhold til tilvenningsrutiner. Vi har forsket på det, og så har vi endret praksis fra år til år basert på det som vi har fått ut av forskningen. Så på den måten så har jo foreldre og ansatte i veldig stor grad vært med å utvikle hvordan modellen til slutt har blitt. Liten og ny, det innebærer en småbarnsvennlig tilvenningsmodell, der vi har lagt vekt på kunnskap, oppdatert kunnskap om små barn, og hva det er de trenger i overganger. For eksempel det her med å føle seg veldig trygg, og det å få god tid. Så etter hvert så har vi da utviklet en tilvenningsmodell bestående av tre faser. Den første fasen er om våren, hvor foreldre og barn da kommer på besøk i barnehagen flere ganger, en gang per uke, opp til 4-8 ganger. Og på den måten så får barna og foreldrene for øvrig vente seg gradvis til å være i barnehagen, både med folk og omgivelsene. Så har vi fase 2, som innebærer at foreldre er 5 dager i barnehagen sammen med barna sine. Og det er fordi at barna da skal bli godt kjent med kontaktpersonene, med rutinene i barnehagen, med omgivelsene og med de andre barna, mens foreldrene er der og representerer trygghet for dem. En sidegevinst ser vi jo er jo også at foreldrene får veldig godt innblikk i barnehagehverdagen, og på den måten blir veldig mye tryggere i forhold til hvordan barna deres har det i barnehagen. Og så har vi etter hvert blitt mer og mer oppmerksom på fase 3, som er den første perioden uten foreldre i barnehagen. Det har vi jo sett blant annet gjennom forskning vi har gjort på barns stressnivå, at det er en ganske tøff periode uansett for de små. Og da har vi jo sett at ansatte kanskje må være enda tettere på, at man må legge vekt på veldig gode, forutsigbare rutiner, og kanskje også hvis foreldre får det til litt korte dager helt i starten, så vi har blitt mer og mer opptatt av å kvalitetssikre også den perioden. Modellen den har nettopp nå blitt vedtatt av bystyret i Trondheim kommune, og det betyr at den skal tas i bruk i løpet av 23 og 24 i alle kommunale barnehager og private barnehager som ønsker det. Flertallet i bystyret de valgte jo da etter en god del diskusjon å legge vekt på barneperspektivet i den saken her, og på oppdatert kunnskap om de yngste barna. Noe som vi tenker er svært forbilledlig og ikke minst svært gledelig. Så vi tenker at nå er det egentlig bare for andre kommuner å se til Trondheim i forhold til denne saken her, og hvordan man kan gjennomføre tilvenning for de yngste barnehagebarna. Yeah!